Oppgave 3. Der er det primtallsfaktorisering. Og det er altså ikke bare faktorisering. F.eks. 120 her. Vi kunne sagt 2 ganger 60. Da hadde vi faktorisert det tallet. Men, men 60 er ikke primtall. Så det har ikke vært primtallsfaktorisering. Det er snakk om å dele det opp i så små biter, så små faktorer, at de ikke kan deles opp noe mer. Altså primtall. Jeg skal vise to ulike måter å skrive det på. Vi begynner du med 120. Og jeg tror de fleste har fått demonstrert denne metoden her. En strek ned. Og så begynner du å dele på. og Da er det gjerne å begynne med så lave tall som mulig. Gjerne to. Kan det deles på to? Ja, da har du 60. Og så fortsetter du å dele på to så lenge det går. 60 delt på 2, det blir 30. 30 delt på 2, det blir 15. 15 delt på 2, det går ikke. 7,5. Det er ikke delelig med 2. Da prøver vi det neste primtallet, som er 3. Det går bra. 15 delt på 3 er 5. 5 kan ikke deles på 2 eller 3, så det må deles på 5. Det sjøl. Og da får vi 1. Og når du har fått 1, så setter du sett en strek, og så er du Iallfall nesten ferdig. Da har du alle primtallsfaktorene til 120 lista opp på rekke og rad nedover her. Og da skal du i tillegg skrive opp faktorene til slutt. Så du er ikke helt ferdig her. Det har med litt å føre skikkelig. Da bare skriver du opp alle faktorene. Et poeng da er at det skal være i stigende rekkefølge, så du begynner med det minste. Når du har med alle totallene Altså en treer og en femmer med gangetegn mellom alle. To strek. Sånn. En annen måte, som også er helt grei, det er å bruke et sånt tre. Som vi kan bruke i andre sammenhenger med i, i matematikken, men det blir mye av det samme. Dele opp i to faktorer. F.eks. da 2 og 60. To kan ikke deles opp noe mer, men 60 kan deles opp i 32 30 kan deles opp i 2 og 215 osv. Så sånn. Da ser dere at det er akkurat de samme faktorene vi blir sittende igjen med her, som her. Dette er bare to ulike måter å gjøre akkurat det samme på. Og begge to måtene er akkurat like lik. Sånn, Du må stille deg opp, stigende rekkefølge. Sånn, det var A.